Vi klare her I Dublin for podcast-sending. Det onsdag, og hvilken onsdag, og hvilke folk vi har I studio I dag. Kjetil Flåten, en glede å ha deg tilbake. Jeg har hørt du har vært utenlands, mer om det senere. Roy Kvatningen, du har ikke vært utenlands, selv om Nei. Du utenlands, men du fortsatt I Irland. Ja, det riktig. Det jeg, og jobber da, I motsetning til andre, Mattis. Ja, det ja. Andre som bare flykter. Ja, nå tenkte jeg selvfølgelig, det selvfølgelig der jeg skal se nå. Ja, det der du skal se nå. Jeg skal se på Kjetil, ja, nå. Det noen her som jobber, Kjetil. Ja, hvordan føles det? Ja, det slitsomt. Ja. Ja, det var ikke noe tur I parken på heller. Altså. Nei, skal vi se? Nei, det var ikke det. Men nå, dette her hva skjedde I går, Kjetil? Tenker du på her I Dublin? Hva skjedde I går, Kjetil? Ja. Nei, altså, heads-up-turneringen kom seg ned til 16 spillere, og alle I penger og kjempefornøyde der. Masse sterke navn, en 4-5 norgesmester, en nordisk mester og litt av hvert snacks igjen der. Men det har du bare lest, det har ikke du sett, for du var jo ikke her. Jo, jeg var her til det var så å si ferdig, altså. Var du det, ja? Så å si. Ja. Nei, som jeg avsluttet med I går, så jeg tok meg en tur til London. Ja. Dro så litt Champions League-fotball. Var det gøy? Ja, det var veldig moro. Hvilke lag så du? Jeg så Tottenham slå Manchester City 1-0. Ja. Så det var gøy, slitsomt. Kom tilbake igjen. Vi måtte opp midt på natta for å komme med det første flyet hjem for å rekke tilbake hit. Ja. Rekke podcasten, det viktig. Det viktigste. Rekke podcasten veldig viktig. Ja. Det nesten... Ja, jeg vet ikke om det viktigere enn å Nei. Se Tottenham vinne Champions League. Men hvor lenge skal han egentlig få dem til å sitte her? Han må jo fortelle litt mer om hva som skjedde I går, da. Vi fikk jo en norgesmester I går. Vi fikk en norgesmester, og det jeg satt og så og fulgte sendingen på TV2 på toget hjem fra kampen og I senga helt til jeg sovna. Og det var veldig, veldig interessant. Sondre Sagstuen har jo vært med I NM I en årrekke og endelig fikk han den titelen. Han har jo tredjeplass fra 2011 I samme event, og da husker jeg sa til han det at ja, men tredjeplass bra, det blir jo på en måte en bransje. Men da fikk jeg beskjed om at det var helt uaktuelt for han å prate noe som helst om en bransjemedalje, for det pappaen til Sondre, Einar Sagstuen, han har jo OL-sølv I langrenn fra Innsbruck I 76. Såpass. Pluss NM-sølv og NM-bransje, og eftersom jag skönte så hade det blivit nämnt en del hemma så kom jag med bronsje det var liksom inte något vits I. Men nu har han guldet så då har han övergått pappa och då är OL-stämning. Ja, får det på det Der på. Får vi besök vi Petter katastrofer är väl fortsatt igen. Väldigt fint att du jobbar här alltså. Jag syns du gör en jättebra jobb. Ja. Kom gärna med en kaffe efter vart du unge man. Det var vanlig svart kaffe hadde vært fint. Det deilig å ha Frode Faglig til å jobbe for seg. Frode Faglig, når han på jobb, så det topp service fra en til annen. Og det så tørst over. Vi hadde også en high roller I går. Mm. Det var det mye fjonge navn på startlista. Det var ikke så mange. Det var 34 med. Men dekningen av den outsourcet vi faktisk til høyest nivå. Den tok du da. Så den kommer nå I løpet av ettermiddagen, så det ligger en sak ute på Bokrenna. Ja. Det en tidligere. Jo ganske bra da, det kostet jo en del den turneringen. 2000 det var Leknes, det var Skommo, det var Preben Stokkan på finalebordet, det var tidligere norgesmester Mats Aamodt. Det var, og det punktet finalebordet, det var en høy klasse på. Det var skikkelig gøy å følge. Men det kan man lese på Bokrenna. Ja, og der kan man også allerede gå inn og se hvordan det ligger an I Ladies Event før finaledagen. For der det alle inn penger. Alle I penger, 17 spiller igjen av 137. Det var jo deltakerrekord I det deltakerrekord over hele fjorden. Det deltakerrekord. 6 av 6. Ja. Så langt. Det helt fantastisk gøy. Ja. Og senior skal også ha sin dag 2 og finalebord I dag. Ja, der også alle I penger. Der kommer det ikke noe sak før de ferdig. Nei. På poker.no. Og så det en tredje turnering som også har dag 2 I dag. Ja, det det sikkert. 8-game, ja. Den skal jeg følge da, sånn for også, bare for da kan jeg jobbe litt. Du har fått tro på spillet også, som bra. Jeg tar med den, gutter. Veldig bra. Og så det noe annet som også starter I dag, jeg husker ikke helt hva det var. Hva det for noe? Main event, ja. Main event, ja. Så bra! Første dag av main event, det ikke rart jeg stappet fullt med folk. Blir det rekord der? Det ikke rart å ta på oss finskjorta. Dette her jo en festdag fra ende til annen. Blir det rekord der? Deltakerrekord? Det blir spennende å følge. Det ikke så lett det gøy å dra deltakerrekord der, altså. I fjor så var det rekorder I veldig mange av de tidlige øvelsene, men ikke mer noe. Ja, ja. Så det kan bli litt det samme I år, men hvis vi går for rekorden, gjør vi ikke det da? Ja. Vi må satse på rekord. Vi må satse på rekord I antall rekorder også, tenker jeg.
ikke minst. Det stas. Ja, det stas. Det ender med flest rekorder. Slo meg nettopp at Petter Katastrofe har ikke maset på meg I dag om å få være med I podcast. Jeg lurer på om han det en rekord? Det kan hende at den der helikoptertjenesten til Ryanair ikke leverte returreiser fra Liverpool. Ja, det kan være. Vet vel vi. Kan være. Eller at han fortsatt betaler for bagasjen. Men Kjetil, du jo en mann som har koll på alt, uansett hvor du I verden. Så nå må vi ha deg ut av denne verden, for vi må ha en to fantastisk spennende gjester, som jeg har gledet meg veldig til å få på besøk. Var det første gjestene vi boket I hele podcasten? Det var de aller første gjestene vi boket I podcasten. Det jo søstrene sisters. Vi snakker saft og suse, syltetøy og ljusprodukter. Ja. Ja. Det Tone og Tale, selvfølgelig, fra Saftbygda Sogndal. Og takker jeg for meg. A pair of Queens erstatter... Vi har oppgradert deg I dag også. Vi klarer å oppgradere deg hver dag. Fantastisk. Tone, Damli og Tale! Velkommen! Takk! For en intro. Ja. Det var Åberg I Nesse, selvfølgelig, det jo etter Tale. Jeg måtte bare ta litt tid før det klarte å prosessere. Det ikke så lett. Hjertelig velkommen til podcaststudio. Tusen takk. Dere jo de aller første gjestene vi boket for lenge siden. For vi ville jo ha dere og snakke med dere om poker og søsterskap og det ene med det andre. Ja. Vi tenkte jo egentlig ikke på å ha podcast. Vi tenkte egentlig, hva kan jeg ha for unnskyldning? For å snakke med Tone Dahle. Det hyggelig. Og så fikk vi det rett da. Ja. Ja. Vi ikke helt fagekoordinert, Tone. Nei, altså... Mønstret livlig på begge, men det kan, hvis du litt sliten etter gårdslagen, så kanskje du bare skal høre på denne podcasten og ikke se på, for det kan bli litt mye. Altså, vi fargesprakende. Vi jo en fargepalett. Ja. Det jo en regnbue av glade mennesker I studio I dag, føler jeg. Ja. Ja, veldig bra, veldig bra. Men dere jo pokerspillere. Ja, hvordan startet egentlig det for dere? Altså, spilte dere poker med mamma og pappa I barndommen, eller kom det litt senere? Ja, faktisk litt. Fordi pappa han har jo alltid spilt poker med vennene. Ja. Hver søndag på vinterhalvåret når det ikke fotball. Norsk fotball, da har jo han kompispoker. Og da fikk jeg mye lov å være med litt. Altså, ellers så har jo vi alltid spilt andre typer kortspill. Og... Ja, vi vært en kort familie. Ja. Alltid da kunnet poker. Og så begynte jo... pokerinteressen ved at jeg ble ambassadør for Betsson I sin tid. Ja. Og det gikk jo veldig bra med en gang, da. Var det ikke Ladies Event 2015 første gang? Det helt riktig. Det var første gang jeg var I Dublin. Og da endte du på? En deilig tredjeplass. Ja. Målet var ikke rykket først. Jeg har ikke tredjeplass I bokrennen. Nei, ikke ærlig. Nei, altså det kom jo som julekvelden på Kjæringa for alle mann, tror jeg. Fordi ikke, altså, jeg hadde jo aldri spilt noe særlig poker før dette her. Jeg hadde hatt litt opplæring, men jeg hadde jo ikke hatt opplæring med hvordan jeg skulle spille med mindre enn 9 spillere på bordet. Nei. Nei. Blant annet på finalebordet der, så kastet jeg jo 72. Ja. Som jo kommentatorene sikkert synes var litt grann snodig. Men jeg ble altså så syka ut av de to andre som satt der, som jeg da opplevde som ekstremt proffe og flinke. Ja. Men det rart med det, du kan få litt sånn angst. Jeg har en god kompis som ikke har noen økonomiske problemer. Første gang han var med I World Series of Poker, helt I starten så var han så nervøs at han kastet knektepar. Ja. For han var ikke, han måtte se litt mer før han tørte å spille. Klar. Nei, nei. Så det litt skjønner den spesielt. Følelsen. Ja. Men nå dere klare I 2019. Nå dere på nivå, føler dere, eller? Nivå med hvem? Hvem av dere best? Ja, hvem den beste søsteren? Nei, jeg synes Tale egentlig mye flinkere enn meg. Men vi har to vitt forskjellige spillestiler. Ja, det stemmer. Ja. Men du enig I Tale at du mye bedre enn Tone? Nei, men jeg tror man heller skal si at vi forskjellige. Ja. Tale, hun liker å spille hende, kan du si. Ja. Jeg litt mer sånn der slow cat som har god tid. Ja. Jeg ekstremt tålmodig. Du kanskje ikke så tålmodig. Nei. Du, jeg ser mulighet I alle kort. Ja, ikke sant? Jo, jo. Men du trenger jo bare å få den andre til å kaste seg. Ja, og det føler jeg jeg... Hver hånd spennende. Ja. Det kan jo bli dyrt. Det kan bli dyrt, ja. Så du har jo hatt tilfelle der du har råket på hun og revet ut fort. Og så innimellom så går det jo dritbra. Ja. Og du spiller jo mer poker enn meg. Ja.
Ja. Jeg har faktisk hatt det gleden av å deale tale I Østlandsmesterskapet I fjor. Du var en god dealer, for det gikk bra for meg. Ja, det jeg skulle si at det var ikke akkurat noe sånn der middels dildal-nivå på den pokerspillingen til tale. Så den var en bunnsolid opplevelse, jeg I hvert fall. Takk for det. Så det var ikke noe, det ikke noe tull her I går. Det positive med å spille mange hender at du får mer trening. Ja. Det det. Ja, absolutt. Det var kanskje vanskeligere å lese. Ja, ikke sant? Men selv så har jeg jo også forandret meg som pokerspiller på disse årene. Liksom. I starten så var det jo ABC-poker. Nå synes jeg det spennende å spille varierte hender. Ja. Litt sånn GHJ og ja, litt GHJ, en PQ innimellom og sånn. Ja. Ikke bare ABC. Ja, riktig. Nå så du litt sånn. Ja, jeg var helt sånn. Det fortsatt tidlig på morgenen for meg. Hva alle disse rare lydene? Det alfabeter også. Men ikke minst så synes jeg det utrolig kjekt nå å kunne sitte rundt et pokerbord og faktisk føle at jeg forstår spillet. Ja. Og forstår hvorfor folk spiller som de gjør. Spiller utifra posisjon. Kan også spille på syke. Altså bare alle de tingene der som for meg var helt fjernt for noen år siden. Ja. Hvordan var det med konkurranseinstinkt hos dere? Det tror jeg begge har. Ja. Kanskje du kanskje litt mer enn meg på poker. Ja. Så generelt I livet har jeg gått mye, men... hvis dere hamner på samme bord, for det skjer vel kanskje fra tid til annen, og I vennelag og sånne type ting, så spiller dere sikkert en del sammen. Hvordan maktforholdet der? Dere flinke til å lese eller utnytte hverandre, eller det... Jeg føler vel kanskje der at jeg blir veldig sånn snill med deg. Men du sånn, du legger ingenting imellom og kjører på. Ja, fordi altså, når vi sitter rundt pokerbordet, så mener jeg at du en... pokerspiller på like linje med alle andre, og da kan jeg ikke drive og tenke på familieforhold. Men jeg får litt en... Du må passe på søster. Jeg kan jo si såpass at I går så hadde vi en liten cash-runde. Ja, liten. Da tenkte jeg ikke å tale så mye på to og søster. Nei, det stemmer. Og det verste var at en ting var at hun tok alle pengene mine, men så jublet hun altså så kraftig. Og det var high five og ebbe. Og da... Da kjente jeg at jeg var litt på tilt og måtte gå meg en liten tur. Ja, da måtte du lyttes litt. Du gikk en tur I minibanken. Tur I minibanken for å hente mer penger til skolen. Det var deilig. Søskenkjærlighet på vei ut, føler jeg. Men I en turnering så vil jo jeg aldri at hun skal rykke ut. Nei. Så da har faktisk skjedd en gang I en turnering at jeg har kastet et sett når hun var all in. Og hadde et par. Og du hadde et par. Det visste ikke jeg, men jeg skjønte at det var bedre. Men jeg ville ha henne med videre til det. Ja. Så det følte jeg var hyggelig den gangen. Ja. Det skal vi se neste gang. Ja. Ingen av oss vann den turneringen. Nei. Men jeg kom lengst. Ja. Vi har hørt rykter om at dere spilte ladies I går. Ja. Det gikk sånn så som så. Det. Nei, det var ikke så gøy. Men det kommer jo mer turneringer som skal spilles. Hva står på programmet? I dag så skal vi spille bare en liten sånn side-event. Det ikke noe som heter Main 1A? Nei. Nei, det kjellig. Vi skal spille Main I morgen. Ja. Fordi vi må vente på mennene våre som kommer ned. Ja, for det også litt nysgjerrig på. Hvordan er logistikken med barnefamilie og sånn? Når man spiller poker og drar til Dublin og sånn? Ja, den stor, den logistikken. Det ikke så enkelt, sikkert? Nei, jeg har en datter og de har fire, så det kanskje litt... Men du har jo liksom et... Dere har jo I hvert fall samme sett foreldre, så det liksom ikke sånn, det blir ikke et ekstra bestefarpar som kan passe barn. Nei, og den gangen her har vi faktisk kjører med ungene til Sogndal. Altså vi kjører fem timer I bil, til mormor, sånn at vi kan da reise til Dublin. Og dere var. Dere hadde lyst til å komme hit. Dere var ikke tvunget hit, nei. Nei. Du har litt lyst når du tar den bilturen. Ja, ja. Og Dublin, det liksom årets høydepunkt. Ja. Så den, man bestiller vel aldri flybillett så langt. Uka før påske, det legges ikke inn store arrangementer av annen art enn poker, da. Niks. Nei, I fjor var jo jeg på turné, så da var jo ikke jeg her. Og det synes jeg gjorde vondt langt inn I hjertet, da. Å vite da at folk sitter her nede. Nå hadde jeg det veldig bra på turné, men, men dette her en plass som jeg har lyst til å være. Og når jeg forteller det til vennene, rundt oss. Så de forstår ikke hva det vi opplever her nede. Og de har jo selvfølgelig heller ikke den interessen, men altså, det å være her nede og møte oss så masse nordmenn, og få dyrka hobbyen sin, altså så morsomt. Og alle folk hyggelige å bli. Ja, ja men det veldig spesielt, men jeg tror du må hit for å skjønne det. Ja. Jeg snakket med Heidi Rønheit, hun fra sjakk på NRK I går, og hun sa at hun trodde det skulle være mye mer fyll. Mm. Og det er jo ikke det at det ikke fyll,
Men altså, folk nyter jo alkohol I veldig store mengder, men det på en måte ikke fyll. Nei, jeg skjønner ikke det. Så det ikke helt russefest. Nei, det ikke det. Det ikke krangling og bråk Nei. Og slåss. Altså, det bare smil og latter overalt. Ja, det akkurat det. Det det. Folk tek seg en øl og spiller kort, liksom. Ja. Og så det litt sånn brødre- og søskenskap ved den kortkjærligheten. At man føler at man litt I familie. Så tror jeg hjelper litt. Og det synes jeg så fascinerende med å komme hit, at det så mye forskjellige folk. Mm. Folk jeg ellers aldri sikkert ville ha blitt kjent med eller pratet med. Ja. Men som, I og med at vi har den felles interessen, så blir vi blir kompiser. Ja. Mm. Og det synes jeg ganske unikt. Det faktisk fantastisk for å bygge nettverk. Mm. Hvis du sånn senere lever, om du trenger en regnskapsfører eller elektriker. Du har stort sett truffet noen. ja, her har du alt. Ja. Ja. Men jeg synes du trenger noen til å synge I en konfirmasjon eller noe. Ja, det alltid muligheter. Ikke minst. Perfekt, Mathis. Liten jobbsøknad. Så bra. Men gubbene kommer I morgen. Ja, det blir bra. Så da det damene som får lov til å leke litt lenger foran. De skal spille de også, eller? Ja. Ja. Skal spille. Og så det en jenta som har bursdag på fredag. Og det meg. Oi! Oi. Jeg har jo vært programledere som også har hatt bursdag tidligere uka. Ja, men det klarte vi å forbigå. Der fikk du anledningen til å feire. Men det må vi jo, da må vi huske på å feire det. Ja. Det tror ikke jeg går an å ikke gjøre på 12. april. Det kan jeg, det kanskje nevnes innimellom flere steder også. Ja, jeg passer på å nevne det der jeg kan. Så hvis du ikke vet hva du gjør, tolker jeg. Jeg passer også å nevne det overalt. Selv om jeg hadde... 10 minutter og 2 sekunder på meg, han hadde 12 sekunder, men det ikke så bra. Nei. Okay. Men jeg synes det har vært så fine gjester, fordi det så mange som kommer hit og skal fortelle hvor utrolig uflaks de har hatt. Og de har jo egentlig en bøtebøtte, men har du ikke trengt med dere. Det litt skranten med penger her. Har du en skikkelig god bandit-historie, så det bare det. Å fylle på. Det koster 16 euro per familie minutt. Og her ligger det... Oi. Det ligger fra Jon Arne Riese. Jon Arne Riese var blakk. Ja. Kan vi komme på noe nå? Nei. Men, jeg ville bare skryte av at du ikke begynte på det I det hele tatt. Nei. For vi har egentlig den der til skrekk og advarsel. Ja. For å skremme folk. Jeg legger merke til at det veldig mange som forteller om hvorfor det røyket, og hva det røyket på og sånne ting. Ja. Sånn, I går når jeg røyket på Lady, så var det bare helt sånn fair and square. Det var bare ikke godt nok. Ja, det var så også lurt på hva det røyket, hvorfor røyket ikke. Ja, jeg snakket jo med deg rett før. Jeg spilte ikke godt nok. Ja. Og da men da vet jeg at da kan jeg spørre dere om sånt, for normalt så tør ikke jeg spørre folk om hvordan de har røkt ut. Da får du hele reglene. Ja. Har du vært, når du har vært pokerjournalist I noen år, så slutter du med det, altså. Ja. For det ikke noe gøy. Jeg forteller aldri bad beat-historie. Nei. Du har jo ikke bad beat-historie. Du har jo bare glid, du. Men jeg kan si det noe først. Jeg så jo en som la ut på Facebook I går. Og der var jo I en eller annen turnering, vet ikke hvem det var, der oppstod situasjonen street flush mot fire like. Da det lov. Da det lov å komme og si rett på, tenker jeg. Det blytungt. Ja, for da, den kommer ikke du deg av. Nei. Så nei. Den personen som kom I den ulykka der, den lov å si rett til andre. Den har lov til å si det. Ja, men vi andre mye for å stille. Ja. Hvem best av mennene deres da? Ja. Oi. Blir det sånn... Jeg prøver å utfordre søskekjærligheten her nå. Jeg får si Jens deg da, I hvert fall. Ja. Men de er også veldig... Ja, kanskje de mer like. De ganske aggressive begge to. Ja. Ja, jeg synes Markus blitt veldig flink. ja, men altså, vi, har jo, vi jo I utvikling alle mann, liksom, ja. Og på ingen måte utlærte. Men nei, de har forskjellige spillestil, de også. Mm. Og nå det jo en stund siden jeg har spilt med han, Jens. Mm. Men jeg synes Markus en god pokerspiller. Mm. Mm. Jeg tror kanskje Jens har fordel med at han ikke så redd for å ryke ut. Ja. Og det kan jo være viktig når man skal spille et spill som dette. Han spiller for å vinne, ikke for å komme I penger. Ja. Så det all in. Hvordan det med de små hjemme som sendt hjem til mormor og morfar? De nå I pokerskole og klar for å være med noen år? Det I hvert fall ingen tvil om at ungene våre vet hva poker ja. Der de andre hadde sånne rangler, så hadde de masse bare skjetonger. Ja, det akkurat det. Ja, nei. Hvis han minstemann våkner på natta, da det fort jeg må ha med Mac'en opp når jeg skal sitte og synge siste nattasangen. Jeg kan ikke liksom ta sit-out på turneringen på nett. Nei. Det okay. vet ikke om det så hørtes bra ut på TV. Nei! Jo. Den får ta vekk. Ja. Det dumme. Det herlig, ass. Det herlig. Ja, det innenfor.
sånn någonlunde innanför tänker jag. Men du blir ju god I matte. Alltså du startar på skolan med ett försprång. Ja. Du blir ju god på att räkna lite och tänka lite logiskt och sånt då. Så det jag skulle gärna vara god I matematik. Så hade det gått bättre. Vad sa du? Jag har hört att det hjälper att vara god I matematik och sannolikhetsberäkning. Alla de jag intervjuar säger det. Ja. Det är många som menar att det är vägen att gå. Ja. Jobbar hårt varje dag för att motbevisa dem. Det misslyckas hela tiden. Ja. Magefølelse. Ja, jag kör bara magefølelse. Ja. Ja, bara magefølelse. Och vi har ju begge två nok av mage. Den är vältränad. Den är vältränad. Den har jobbat jag har jobbat hårt för att utveckla magefølelsen. Detta är många år bak för att få så mycket mage att fylla med. Det Og det morsomme är att det hjälper att dricka öl. Det gör det också. Ja, det är väldigt akkurat. Utveckla magefølelse. Men vi har ju med någon skjorter till Rovi som vår assistent Frode Fagli har levererat. Väl begeistret. För när vi har ett dronningpar I studio, vilket så måste vi göra ära på dem. Skicklig dampar. Ja. Ja. Det här blir så klein. Ja. Men vi har för vi har en sån morsomme och det kan ju då kan man då det är ju sån där Och så fick jag mötte jag damepar och så kom det en dame på floppen I dörren och allt så då kan du tarta runt och förvirra folk det är jättegrejt. Ja. Nu har vi nämnt det då. Ja men det. Nu måste vara Frode vara. Ska vi också nämna att Frode helt säkert vill att folk kan gå I regressen och köpa det Det kan också hända att han har lust att vi ska se. Ja, för kan han att vi får kaffe I morgon också. Ja, ikke sant? Det är ju officiell NM merch. Detta är NM varor ja. Ja. Vi har ju inte promoterat något på denna podcasten bortsett från oss själv. Ja, sant det. Och så var det ett land som skedde fredag 12 april som är väldigt viktigt att vi minner läsarna och lyssnarna och tipper I vart fall att Petter Katastrofe kommer till att försöka vara med igen. Det kan han hela tiden. Kommer han tillbaka fredag 12 april eller var det någon annan som skedde fredag 12 april? Eller man kommer tillbaka idag och så reiser han till någon gamle blir 26-27 år. Ja. Ja, nu är det söt Mattis. Kanske 28. Söt eller kynisk? Hur gammal tror du jag är? Och det är 29. Det syns är jättegott. Sån cirka. Blir 31 va? Nej, det tror jag inte på, men det är grejt. Men hvor mye veier om da? Det? Oh, ja. Mindre enn meg ja. Kan vi vel se. Det helt riktig, ja. Mattis. Ja. Du skjønner nå at Tone kommer til å kreve at du får sparken som programleder. Ja. Det ikke noe problem, for jeg har jo sparken om noen dager når det ender meg over, ja, det så det går nok sikkert fint. Ja. Det korttidskontrakt. Ja, jeg tåler deg heldigvis. Ja. Men hvorfor skal du egentlig ikke spille main I dag når mennene kommer I morgen? Hadde det ikke vært gunstig å... Jeg skulle jo egentlig spille dag 2 Ladies da. Ja, selvfølgelig. Du planla selvfølgelig med suksess. Ja. Ja. Må legge opp til suksess. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det blir kanskje noen side-events I dag da, eller? Ja, nå, det tenker jeg at det blir side-events. Ja. Og så det hyggelig å spille main med deg også. Ja, ja, selv om det ikke noe sånn man sitter og henger I lag, men man kan I hvert fall ha pausene I lag da. Ja. Ja. Og fortelle om alle hendene man har tapt. Ja, ikke sant? Ja. Og så det jo... Jeg må si at det kjekt å vandre rundt her og bare prate med folk. Ja. Og kanskje til og med oppleve litt av det Dublin har by på. Ja. Det kan jo være en mulighet. Ja. Vi får se om vi kommer oss ut av City West. Ja. Da kan jeg anbefale Roy Kvatningen. Han innmari god på å gjøre sånn halvgod research på Turek til Dublin. Ja. Men ikke spør noen åpningstider, det bør du google selv. Ja, greit. Han litt bitter, for vi gjorde en reisetipsartikkel som ligger på poker.no. Ja. Så vi skulle besøke Little Museum of Dublin. Ja. Det skal være kjempebra. Ja, og kåret til det beste museet I Dublin. Nei, Irland. I Storbritannia eller noe? Ja, et eller annet sånt. Ja. Men det var stengt, selvfølgelig. Ja. Så, og vi skulle jo besøke huset Oscar Wilde, men der kom han jo ikke inn. Det var også stengt. Ja, så, men vi endte opp med noen veldig bra tips til barer. Ja, ikke sant? For de var åpne. Ja, de var åpne. Ja, så det kan dere se på poker.no. Ja, ja. Men vi endte opp på en bar de ikke hadde researchet. Ja. Det vi blei. Ja, ja, ja. Men det var vi hørte en vakker kvinnestemme faktisk, som sa I try, og da måtte vi bare inn. Ja. Og der blei det. Ja. Ja, det var bra. Da var vi sliten av å prøve å åpne stengte dører. Ja. Ja. Det fint å gå på bar. Det mye bra å bare I Det jo alltid et sted å finne med livemusikk og god drikk og god stemning. Det jo ikke noe problem det, hvis man bare vil. Nei, og I dag det United-kamp også, så den skal man ja. Få med. Skal Sheffield United spille fotball, eller? Jeg tror, det vet jeg ikke. Newcastle, kanskje? Newcastle, ja. Men Torquay? Torquay heter også United, det riktig. Leeds spilte I går. Ja, han brillerer nå. Ja, nå det ja. God. Nei, det nok å gjøre her. Ja, ja det det. Så
Så deilig. Ja. Jeg tror vi skal bare si at det nok å gjøre på, og tusen takk for det, og tusen hjertelig takk til Tone og Tale for at dere kom I studio. Det har vært en glede å ha dere her. I like så. Og så gleder vi til å se dere rundt, vandre rundt og spre glede og smil blant folket. Og... Jeg gleder meg til å se dere komme langt I turneringer, da. Jeg ønsker dere lykke til der. Tusen takk. Ja. Vi var på vei dit etter hvert. Oh, ja, okay. Jeg måtte bare stjæle poenget. vi har jo ikke noe annet å si enn vi tilbake inn I morgen. Da nye spennende gjester. Shalabais! Tusen takk. Det var kjempebra.